Dette er en serbegran. Den kommer fra en liten, smal dal i Serbia og er veldig sjelden i naturen, men mye brukt som juletre. Det er en vanlig gran som drøsser, men som har en veldig smal og slank form. Det er typisk for en serbegran. Veldig mye brukt som juletre i våre områder.